Vartaplast er 60 år i år. I de 60 årene har vi alltid drevet med bærekraft. Vi har laget fiskeemballasje for å ivareta på den fisken som blir sendt verden ut fra Norge. Vi har laget byggisolasjon som gjør boligene våre enda mer energieffektive. Bærekraft skal også følge oss i fortsettelsen. Vi er 100% fokusert på å få all plast tilbake i den sirkulære loopen. Neste steg er at vi nå lanserer produktserien Loop. I produktserien vår Loop vil vi fokusere på å produsere produkt av ikke-fossile råvarekilder. Første produkt i den serien det er Vartdal Ringmur Loop. Det har vi fått æren av å rulle ut på det norske markedet i første gang, i lag med vår råstoffleverandør gjennom 60 år BASF. Vi vil også komme med produkt i Loop-serien innenfor ferskfiskemballasje og teknisk emballasje til for eksempel møbel. Vi synes det er artig at Team Vartdal kan være så langt fremme i denne viktige utviklingen. Vi har et miljøproblem på alle verdens hav. Plasten er en viktig ressurs, men et problem når den er på avveie. Plast på avveie er en ressurs på avveie som vi må få inn i loopen. Dette her er et initiativ som bidrar til det. Vi skal utvikle oss videre innenfor den sirkulære loopen. Vi skal bidra til at all plast kommer tilbake i det sirkulære. Vi skal bruke mindre fossilt. Vi skal skape mer bærekraftige løsninger. Vi er avhengig av deg som kunde. Vi er avhengig av det offentlige legger til rette for at det er lønnsomt å bruke sirkulære produkter. Dette er del 1 av Vartdal inn i den sirkulære verden. Følg med, mer kommer.